Det her er han Gulle. Det her er hun Rosita. Mm-hmm. Og det her er han Nemo. Det var kule fisker. Ja. Og så symjer de rundt. Se, han, nå eter han Nemo. Han eter fra kanten. Ja. Kult. Ja. Ja, da venter jeg dø. Er han Gulle? Bare se.